på en måte lurt veldig lenge på om jeg egentlig vil bli artist. Det var på en måte bare noe som skjedde. Dette går bra, det kommer til å gå fint. Man får lyst til å vise verden hvor vakkert dette er. I'm gonna get you home. Til Norge. Og vi kjørte om for hardt. Jeg har reist inn da jeg var 17. Og nå jeg 20. Det har egentlig vært det vanskeligste året i mitt liv. Jeg har det litt på å finne ut hvorfor fortsatt.